Manglerud Stad leder 1-0 borte mot Nidaros. Kommer Komet framover i zonen til Kongsvinger. Så skyter Komet utenfor. Nybo får jubel her i hallen. Og så er det en stygg takling bakifra. En forferdelig stygg takling, og da utløser det et kjempeslagsmål. Kjempeslagsmål med Sundqvist og en Komet-spiller. Ja, her blir det utvisninger. Her hetter det til. Det er vel Egeland som...